Hjertelig velkommen til Rett Frem, en podcast fra Vestland FAP. I dag så har jeg med meg Anfinn Sjåstad, som listet opp for Fremskrittspartiet I Sogn og Fjordane valgdistrikt. Kjekt at du kom ned til byen her og ble med I studio, Anfinn. Ja, det kjekt å være der, alltid kjekt å være her, Stig. Ja, vi har alltid noen gode, drøser, meg og deg her. Ja, ja, ja. Ja, og I dag så tenkte jeg vi skal ta opp noen tema som jeg vet at du har løftet I Sogn og Fjordane. Vi må snakke litt om vindkraft. Mm, ja, absolutt. Jeg vet det mange som engasjert I, ja, altså, vet du hva? Unngå de der vindkraftparkene overalt langs den flotte kystlinjen vi har. Mm. Ja, absolutt, absolutt. Det der skal vi gå litt igjennom. Ja, det skal vi. Ja, og så må vi snakke litt om CO2-avgift. Ja, uff, for meg. Den vet jeg at det mange som kjenner på både I næringsliv og, ja, ja, og oss alle. Folk flest også, det bare sånn det Så den må vi dra litt igjennom, og så tenkte jeg vi skulle ta en liten sånn skrekke- og gru-tema til slutt. Ja, ja. Sånn horror story. Det hva skjer egentlig I Sogn og Fjordane hvis det blir et rød-grønt flertall? Ja, det uff. Ja, det, vi tar den skrekkbiten til slutt. Ja, det må vi ta til slutt. Ja, vi tåler ikke det der helt I starten. Nei, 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 nei. Nei, Alfred, men vindkraft. Og så, jeg vet at du har mange som har vært I deg blant fiskere spesielt, når det kommer til en ting som gjerne ikke diskuteres like mye, men det havvind til, altså den her vindkraften til sjø, disse her havvindparkene som de planlegger. Jeg vet at det mye bekymringer for hvordan det påvirker fiskeriet. Ja, det det absolutt, og det jo det som litt sånn oppi all galskapen, hadde jeg sånn her sagt, at nå det faktisk slik at det olje- og energidepartementet også liksom styrer prosessen. Og det blir jo snu hele greia på høyde da. Vi I FAP, vi vil jo lage en helhetlig plan for havområdet og vindkraft til havs, hvis den først skal gjøre det da. Og som gammel fisker så jeg jo veldig bekymret da, for at når I gamle dager, jeg såpass gammel, når jeg drev fiske, så var det slik det at de drev jo på med mye seismikk ute I Nordsjøen, og da var det også med slik at de, når de drev med skaut, da for fisken. Så altså bølge I, når de fikk lydbølge I sjøen da. Og det jo noe der de påstår da, lenger sør at det skjer med vindkraft av havs. Så det vi mener, eller jeg veldig opptatt av, det at det blir gjort på en skikkelig måte. At først og fremst det fiskerne. Altså det, vi har eksportert fisk I 1000 år. Det utrolig viktig næring å skape arbeidsplasser langs hele kysten vår, fra sør til nord. Masse folk som sysselsatt, både innen videreforedling, de leverer agn, de leverer olje, de har vedlikehold, de designer båter. Vi jo veldig flinke, maritimt. Og da det litt sånn, da må vi begynne rette enden. Først passe på det at de områdene som vi skal bråke til vindkraft til havs, ikke kommer I konflikt med fiskeplasser. Ja, for det er jo det som liksom bekymringen av at dette her bare ligger I olje- og energi- og at de skal ta alle de vurderingene. Altså vi må ta vare på en av de eldste ressursene vi har, fiskeriet. Sant? Altså, vi må ikke bare se oss blind på at vi skal få disse her vindkraftprosjektene opp og gå, og det kun det handler om. Vi må også ta hensyn til andre næringer som er viktige for landet. Absolutt, og jeg må si jeg litt forundret at ikke... Sånn så både Havforskningsinstituttet, Kyst- og Fiskeridepartementet, Natur, at ikke de har vært mer høyrøstet I forhold til akkurat det som går på vindkraft da, til havs, at ikke de har kommet mer på banen og sagt at, vet du hva, dette her vil vi også mene noe om. Og vi også vil mene noe om det I det offentlige rom. For igjen,
Det er greit å drive med vindkraft til havs sånn sett, men han må begynne i rette enden og først og fremst beskytte naturen og beskytte fiskerne og de som har holdt på med dette her i tusen år. Ja, men det er bra at du løfter denne her saken, Anfinn. Det vet jeg at det er mange langs hele kysten, og spesielt mange i Sogn og Fjordane setter pris på at du tar tak i. Absolutt. Men en, det er jo den biten som er ute på havet. Vi vet jo det, det har vært mange omstritte prosjekter med disse her vindmølleparkene på land, og det har vært litt sånn, altså en av hovedproblemene har jo vært at dette her er ting som kommer, altså man føler at det blir tredd nedover hodene på folk fra sentralt hold. Vi må jo snu litt på den biten der, Anfinn, når vi skal behandle saker om vindkraft på land. Absolutt, og det er jo også med litt på samme leken, da er faktisk kanskje enda verre. Da. Og det er jo det at konsesjonen har vært gitt for så lenge siden, at verden har endret seg. Så når man kommer i gang, så får du disse her konfliktene. Da. Og vi i FRP, vi er jo mot vindkraft på land, hvis ikke folket spesielt har lyst med, kanskje i form av folkeavstemning, og har da lyst til å ha vindparker. Og vi har jo fremmet forslag i Stortinget, så vi har fått tilslutning om blant annet dette her, å flytte det fra Olje- og energidepartementet til plan- og bygningslover. Det er jo et utrolig viktig punkt, dette her med og lokaldemokratiet, at de skal få større makt i sånne prosesser. Og det er jo en av, eller to av veldig mange andre punkt som vi har fått gjennomslag for, og som vi jobber med nå for at vi skal få dette her, få egentlig stopp på det da. Ja, for det er noe med denne her vindkraftutbyggingen. Det kan være at det er noen gode prosjekter som passer inn og som fungerer for folk i enkelte områder, og det er i og for seg greit. Men det der at det her er sånn som ikke lokalt folk kan få lov til å være med og beslutte, da blir det bare bråk, og du får ikke mye, du får lite energi ut av det. Men jaggu så energi man setter i sving med sinte folk lokalt som ikke vil ha det, og ikke får lov til å være med og ha en hånd på rattet. Mm. Det må vi, der har vi fått litt til. Men helst i neste periode få feste det til lovtekst i Stortinget, at dette her må ut på folkeavstemning før sånne prosjekter kan komme opp. For dette her er, altså, dette er allemannseie, det er naturen vår og stoltheten vår, dette her. Ja, det er det absolutt, og det også er jo det. Det er det. Evinnelig tilbakekommende problemet er at hver gang det som skal være miljøvennlig og redde verden, så er det du som og alle de andre som må betale for disse her eksperimenter, for det jeg vil nå nesten kalle det her med vindkraft et eksperiment. Og jeg er veldig glad for at vi også med fikk gjennomslag for dette her, at vi skal kutte all subsidier til vindkraft. Det er veldig viktig. Ja, og det anfinner også. Det er jo denne her kron-tanken om at vi skulle bli Europas grønne batteri. Det skal legges en masse med strømkabler nedover til Europa, og så skal vi bygge ut hele den norske naturen med fullt av vindmøller, og så skal det liksom være redningen. Men de samme partiene ute på venstresiden som snakker om det, det er jo de som skal slutte det som i dag er løsningen for både Storbritannia og Tyskland for å få fjernet kullkraftverkene sine, og så vi eksporterer norsk gass. Ja, og det er, der må vi absolutt fortsette med veldig, veldig lenge. Etter min oppfatning så mener jeg den siste plassen vi skal slutte å drive med oljevirksomhet, det er ute i Nordsjøen nå. Og gass også, og det, jeg tror ikke det er noe tilfeldighet at Merkel i Tyskland setter så mye på spill med både NATO og andre for å få denne gassledningen fra Russland. Og når du ser, og det har vært i media i siste, egentlig et sånt kullkraftverk forurenser, så er det skremmende. Ja. Og det er klart det vi skal gjøre noe med det, og det er klart det vi skal gjøre noe med miljøet. Det er jo vi i FRP også faktisk veldig opptatt av det.
men det ikke hva du gjør, den måten du gjør det på. For vi tror det at det mange måter du kan gjøre dette på, så ikke bare bra for miljøet og klima, men det også er bra for meg og deg og alle andre som bor i distriktet. Ja, men det det han finner, og det virker som at det ikke... Altså SV, MDG og Rødt, de skal jo stoppe leitingen den dagen de får lov til å ta over. Sant? Og da skjer det jo et par ting. Og så hvis de faktisk får gjennomslag da, og det, vi må bare stoppe produksjonen av norsk olje og gass. Og så, hvem er det som da står klar i vingene her for å ta over den produksjonen? Ja, nei, det er jo overalt det, og det er jo klart det, det er jo... Du kan jo begynne å lure litt med moralen da, i sånne situasjoner, for miljøbevegelsen som vil, så de som mest hysteriske som vil stoppe alt ute i Nordsjøen, og de sier ikke så veldig mye om hva Equinor gjør andre plasser i verden, der de slipper, de brenner gass og oljerester og styr, og slipper ut masse CO i Angola og forskjellige andre plasser, og til og med i Peru, der det skifergass, som livsfarlig, og får altså kanskje 100 ganger så mye som det gjør ute i Nordsjøen. Og det det veldig lite fokus på, for vi har jo bare en atmosfære. Da. Så jeg synes det at miljøeliten, som du kan kalle det av og til, de bør ta og så vende litt til disse her selskapene og si det at dere må faktisk ta gjøre kvart i andre deler i verden før vi begynner å gjøre det ødelegge norsk oljenæring, som, der det er gode arbeidsvilkår, og det er faktisk en ganske ren næring hvis du sammenligner med oljeselskap og oljenæring i andre land. Så ja, for det er jo på produksjonssiden. Altså, for å si det sånn, det har jo null effekt på hvor mye olje og gass som brukes i verden. Altså det, vi står for 2% av produksjonen, så om vi stopper opp, så plukker jo bare Russland og Saudi-Arabia og Kanada, hvor de også har sånn her oljesand som er... Ja, jeg tror det var rundt en skal vi se, de hadde 80 tonn CO2 som slipper ut versus Norges 8. Så altså det 10 gangen på hvor forurensende det er å utvinne den oljesanden i Kanada. Men samtidig, sant? Så gir jo vi energimakt til regimer vi overhovedet ikke er interessert i å gi til. Altså, vi så jo hva Russland gjorde. Vi så hva Russland gjorde når de skulle plukke Krim-halvøya fra Ukraina. Mm. Det første de gjorde, det var å stenge gassledningen. Det er sånn Russland bruker sin energimakt. Det er helt sikkert. Det er helt sikkert, og det er veldig altså moralsk sett for de som kjemper for et bedre miljø, og det gjør vi alle. Mm. Så bør han adressere, og spesielt, jeg mener det spesielt, sånn som vårt eget selskap Equinor, der når det er snakk om denne elektrifiseringen på sokkelen, så er helt meningsløs. Og bråker så mye penger på det, at de heller tar og snur nasa ut i den store verden og ser hva Equinor gjør der, og heller går hardere på det der, så jeg er sikker på vi kan få alvorlig mye større effekt. Og da tror jeg du får et større aksept også hvis du går til Equinor og sier at vi vil ikke det at dere skal drive med skifergass. Mm. Vi vil ikke det at dere skal brenne så mye gass ned i Angola eller Afrika, eller andre plasser i Afrika. Ja, nei, men også, vi må begynne der så vi kan, der så tiltakene måneder, ikke bare å ta det her i Norge, sånn at klimaregnskapet ser fint ut på papiret, men ikke fører til lavere utslipp globalt. Ja. Nei, men Anfinn, det andre, og da er vi egentlig fort inne på det som de bruker av virkemidler her i landet. Sant? Det er jo avgifter, det er venstresiden glad i. Uansett hva tema man egentlig skal løse, så er det en eller annen ny skatt eller avgift, og CO2-avgiften har jo du... Den har du lagt deg godt for hat. Ja, det har jeg absolutt. Og det, for jeg ser så mye konsekvenser både for næringsliv og folk flest. Altså. Og det er noe spesielt disse her som på offshore-sider, så fiskere og de som driver med oppdrettsnæring og sånn, så får veldig mye mer utgifter. Og så kan de faktisk ikke, finnes det ikke teknologi
till så det kan skifta över till sånt. Jag har då fick det in en NOx-avgift och den där får det faktiskt nog igen. Så att visst du skiftar till mer miljövänlig motor lättland och sånt så får du faktiskt nog igen av den potten du betalar in. Och då är det mycket mer förståeligt då. Men att öka, sett på en CO2-avgift mellan 4 och 5 kronor, då, då de som ska köra ungarna sin på träning, de som ska driva hemhjälpstjänelse, de som är på sjön och fiskar, de tappar 10 000 av kronor i intäkt, alltså lönar sig. Rederier och de tappar miljonvis av kronor för, så de inte får bråka på och jobba sig fram till det gröna skiftet. Och då blir det där helt fel, spør du mig. Ja, men det är bra du, det är bra du säger det så det är för det. Alltså, när vi såg det att till och med liksom den borgerliga regeringen, så att när vi hade förlatt regeringslokalet så har de haft hjemme- och leinefest Høyre, KrF på Venstre. Och de kommer den här alltså runt 5 kronor så de ska upp i pumpeprisen. Alltså när du ser så är du allerede fort upp i 19 kronor jag varit bort i sant och så hvis vi börjar att närma oss upp i 25 kronor liter och så folk må tåla det här trycket för så vi må ha det med i mente eller så blir det sånt som det i Frankrike det så gula västen och fullt upprör det går inte. Nej, det gör inte det och det är lite där då vi nödde till att pröva att stoppa så gott vi kan och vi i FRP har i alla fall varit tydliga på det. Vi är inte med på detta där. Så det får i alla fall ingen hjälp för oss till att införa detta. Nej, det är nog helt säkert. Och så är det ju, det är nog med också att avgiftsregimen må, det må ge lite mening. För att folk ska ha respekt för hur vi fördelar dessa här avgiftstingarna. Och jag syns det är en ting som, alltså, det må vara, du må vara en byråkrat i Finansdepartementet för att synas att det är förnuftigt att vi har vägbruksavgift. På båtbensin. Ja, det är egentligen ganska underligt, men hvis de börjar se på alla avgifterna så är det egentligen många underliga avgifter. Då. Och, men det så är, jag snackar om det på in- och utpust, så det så är det att det är de som har minst, när du lägger på avgift så är det de som har minst så får det tuffast. För kvar kronor med avgift du lägger på något, så får de det mycket tuffare. De som har mycket pengar, det betyder ingenting för dem. Det är om bensinen är 25 kronor liter. Det ger dig säkert en bättre förelse att det är inte något problem för dig. Men för de som är fattiga, för de småbarnsföräldrar ska köra ungarna sin på träning, de ska köra i barnehage, de bor gärna ute i distrikt, och så de ska köra långt till skolan, de ska köra långt till barnehage. Och nu har ju den här gängen som sätter styrfylkeskommunerna, de har ju flyttat tandläggetjänsten så långt väck ifrån där han var upprinnelig. Och så har de lagt ned bussrutene. Så då må föräldrarna köra dit, ta sig fri och köra dit. Och hvis de då ska upp igen på, får det att det ska kosta så väldigt mycket mer, då syns det där att gränsen är nådd för att se det rätt ut. Ja, och så gränsen är nådd för oss i Fremskrittspartiet för länge sedan. Ja, absolut. Vi kan inte tåla fler sådana avgiftsökningar, det går inte. Nej, det gör inte det. Och då kommer vi fort egentligen in på tredje tema vi skulle snacka lite om idag, Anfinn. Och så det är skräck och gru kapitlet. Det vad sker egentligen i Sogn og Fjordane? Hvordan påverkas man hvis det blir nytt rødgrønt flertal? Ja, kan du summera upp från förra gången då? Ja. Då satt ju Senterpartiet och svällde kameler så vi hinner svällde kamfer drops hade sån här sagt. Det var nog speciellt det där med sjukhuset då. Och det var både Arbeiderpartiet och Senterpartiet. Det var så på deras vakt. Då la de ner 2 fødeavdelinger i Sogn og Fjordane. Så nu har vi bara ei. Och så la de ned sjukhuset i Florø. Ja. Och de har centraliserat tandlege helsetjenesten. Ambulansetilbudet blev inte lika gott och det är massa såna ting och jag tror det och det skrämmer mig lite. Jag tror det att blir det nog en rödgrön regering så tror jag för det första att du må stöpa ner lommeboka di så inte de får tak i den för då får pengarna fort i avgifter och olika andra ting
Og så tror jeg det at det blir det fortsetter denne nedbyggingen for det, med litt større fart enn det gjort tidligere. For det sånn som Senterpartiet fer rundt, og så snakker de om sentralisering. Inn og ut på post. Mm. Og da må man legge merke til at de snakker om lensmannskontoret. De snakker om disse trafikkstasjonene og alt sånt. Og alt sånt veldig greit å ha i distriktet. Og det ingenting med det. Men om jeg må reise en plass for å få med nytt pass hvert tiende år, eller om det blir litt mer knøtet for meg for å registrere en bil og så videre, så lever jeg med det. Men det de ikke snakker om, det at de styrer over 300 av landets kommuner, mm. de styrer 10 av 11 fylker, og der det sentraliseringen foregår. Når jeg begynner i lokalpolitikken, så var det sånn, da la vi ned skoler, for det at det koster for mye og elevtallet var for små. Så det var litt sånn, kan si realisme i det. Men sånn som du hører mer og mer nå i lokalpolitikken, og det Senterpartiet og Arbeiderpartiet som styrer både fylke og fylkeskommune i landet, i Sogn og Fjordane, det har styrt fylkeskommune i 30 år, og det har bare sentralisert innad i fylket. Sentralisert. Og det blir ikke snakk om i det hele tatt i valgkampen. Så jeg tror at hvis det rødgrønne kommer til makten, så kommer vi i Sogn og Fjordane til å få det veldig tøft. Ja, for det, altså, det jo noe med, Anfinn, ting som du egentlig kan gjøre på nett. Sant? Og så, type, det en av de tingene de snakket om, det at de skulle ha, de skal, hvem av kontorene, de må være ute i hver kommune igjen. For det, du vil jo ha skattefuten nærmest mulig. Altså, ja, men, altså, det henger jo ikke helt på greip. Det er stort sett greit å gjøre det sånn som, så, når vi forenkler det der med at altså, du slipper å fylle ut en masse skjema og alt mulig, dette her gjøres automatisk, sant? Så logger du inn og så ser du om stemmer det og får fylt ut, og hvis det noe som du skal endre på, og så smukk, trykk, ferdig, sant? Og så det å ville gå tilbake igjen til tiden med skjema og inn og levere på et offentlig kontor, det er jo ikke det handler om. Det er jo at skolen er nær, det er at sykehjemmet er nært, sant? Det er at disse tjenestene som vi bruker, det er jo de vi må ha nært. Ja, de tjenestene du bruker hver dag, det er det som er viktig, og jeg er sikker på om du spør hvem som helst, spesielt de som små unger, mm. Og så får du samme svar. Og dette her at de har barnehage nær, skole nær, og det der med forutsigbarhet. Det her er jo flere plasser i fylket vårt, det er slik at det går og skjelver litt nå i forhold til om de skal legge ned skolen, eller om de skal legge ned den barnehagen, eller sånn og sånn og sånn. Og det er veldig, det gir i hvert fall ikke noe kjekkere i å begynne å tenke på om du skal fortsette å bo her, eller om du skal ta og flytte en annen plass. Så jeg er veldig bekymret for at hvis vi nå får en rød-grønn regjering, at den galeien som de holdt på med sist i kommune og fylke i ditt land her, og har gjort i kommunestyret og i fylke, at det skal dette slår veldig stygt ut, spesielt for Sogn og Fjordane, som et lite fylke. Ja, og det, eller det er nok ikke et fylke. Ja, det er valgdistrikt heter det nå, ja. Ja, det heter valgdistrikt, ja. Nei, men det er noe der, Anfinn, og jeg tror, for det er det som er så synd med den runden som Slagsvold Vedum har hatt nå i 2-3 år, og snakket om sentralisering på innpust og utpust. Mm. Og så folk vil jo egentlig nå da forvente at sånne ting ikke skjer. Men vi som har vært med, så vi husker jo godt. Ja. Jeg tror jaggu det er mange i Sogn og Fjordane som husker godt hvordan det egentlig var da når Senterpartiet satt og styrte. Så for eksempel ja. Gårdsbruk. Det har aldri vært så mye gårdsbruk som er nedlagt. Så når, og da var jo slags som Vedum selv som var landbruksminister til og med. Ja. Sant? Og så det er noe med at tingene, det må være litt sånn liv og lære til og med i Senterpartiet. Men en ting skal jeg i hvert fall garantere alle, det er det at uansett hva som skjer i stortingsvalget, så kommer i alle fall dette her med sentralisering ikke til å være et tema med Senterpartiet i kommune- og fylkestingsvalget. For da får de døra midt i trynet, for å si det er litt flåsete. Ja, vi får holde de ærlige, for det er noe med, de bygger noe bilde som ikke de klarer å levere på. Det, vi har sett de i maktposisjoner før, ja. Og vi vet hva som skjer. Ja.
Nei, Anfinn, jeg tror det tryggeste å stemme på Fremskrittspartiet. Helt opplagt å stemme på Fremskrittspartiet, og der bør vi sende en kandidat til Stortinget fra Sogn og Fjordane også. Absolutt, og Anfinn, du en god mann for Sogn og Fjordane, og vi skal mobilisere nå frem til valget. Der skal vi. Så skal vi få Anfinn Sjåstad rett på tinget. Det tror jeg hadde hjulpet. Det, jeg tror du kan trekke opp mange som er bekymret for det høye skatte- og avgiftsnivået som kan komme. Så det vet jeg at du skal jobbe for. Ja, det skal jeg jobbe for på inn- og utpust og samferdsel og gode tjenester for folk flest. Ja. Ja, men det er bra. Tusen takk for at du var med meg i studio. Det var veldig hyggelig, som veldig alltid. Hyggelig. Ja. Det er alltid kjekt når vi to får ta oss en liten drøs her i studio. Yes. Og tusen takk til alle dere som har lyttet til podcasten på disse her plattformene hvor du finner podcaster. Det for de som har ser på Facebook, så kan du også huske å gå inn på der som du vanligvis har podcast. Søk opp rett frem, og så abonnerer du på den, så får du opp en sånn varsel på telefonen din. Det koster selvfølgelig ingenting, og vi kjører selvfølgelig reklamefritt. Dette her har vært rett frem. En podcast fra Vestland FAP.